Hey, velkommen til Løsningsforslag på Høgskoleprøve 2020-2020, høstterminen. Det står vårterminen her, men det var cancelled, som dere vet, på grunn av korona. Så ProPass 3 vi skal gå gjennom denne gangen nok-delen. Fordi vi har gått gjennom X, Y, Z og KVH. Nå er det nok tiden, det er første video av nok-delen. Alright. 6 spørsmål, 10 minutter. Nok-spørsmålene er litt vanskeligere enn, eller svårtere enn førje da. De tar tid. Let us start. Og den begynner fra her. 22 var siste KVA, så første er 23. Ok, jeg skal bruke forskjellige farger for en. For eksempel en jeg kan bruke som blå. For to jeg skal bruke som grønne. Og midt i mellom jeg skal bruke andre farger. Kanskje for begge to jeg skal bruke rødt, så dere ser forskjellen lettere. Ok, vi begynner. Vi skal anta det finnes ikke to, ikke sant? Vi bare tenker det finnes bare en. Så, vi har en nå. Skal prøve å løse den bare ifølge en. Før vi begynner å lese denne, jeg skal bruke hvilken farge, kanskje den farge er svårt. For å få generell informasjon som gjelder begge to da. Så vi har Alvar, Benjamin, Cecilia, Desi og Elena, og vi skal finne hvem er eldst. Ok? Hvem er eldst vi skal finne. Nice! Hva sier den første? Alvar er eldre enn, og hvis jeg antar slik da. Det går sånn, tiden går sånn. Yngst, eldst. Ok, den rekker siden. Alright, A er større enn B. Eldre enn B, ok? Men yngre enn Cecilia. Det betyr Cecilia er eldre enn A. Så fra her, hva vi får? Vi får Cecilia er eldre enn A, og A eldre enn B da. Ok, nå jeg kan bytte farge til den da. Vi kan bruke den som mellom. Nå, hva med D? Hva med E da? Det er ingen informasjon her mellom, om dem da. For eksempel, hvis D kommer hit, svaret blir D. Men hvis E kommer hit, svaret blir E, så vi får ikke svare den, så jeg setter en kryss her, ok? En er ikke nok. Nå jeg kommer til to da. Denne gangen, Desi er eldre enn Elina, men yngre enn Benjamin. Det betyr Benjamin er eldre enn Desi. Ok, fra her hva vi får? Vi får Benjamin er eldre enn Desi, Desi er eldre enn Elina. Her, jeg kan bruke samme farge, samme farge. Nå jeg spør hva med A her, C da? Fordi hvis A kommer hit, A blir eldst, men hvis C kommer hit, C blir eldst. Vi vet ikke hvilken av dem, så en kryss også her. Da skal vi prøve å løse, bruke begge to da. Det betyr kvantitativ 1 og 2 skal løse sammen. Kan vi løse den? Let us see. Vi har den.
Også vi har den serdere vi har noen felles som skal binde dem sammen. Det er B. Ok? Da kan vi lett gjøre en linje av alder. Så C skal være her større enn A, B, D og E. Da har vi funnet svaret da. Svaret eldste er C. Nice. Det betyr begge to samtidig, yes, det kan løse den. Så svaret er 1 til sammen med 2 kan løses. Svaret er C. Nice, vi går til neste. Ok, i en park finnes endast tre sorter tre. Ok, jeg kan bruke, som jeg sier, denne farge. Hur stor andel av trän är ekar? Okay. Vi har almar, vi har ekar och så vi har lönar. Vad ska vi finna då? Vi ska finna hur stor andel. Nu ska vi se hur stor andel hela tiden på log och tabelldiagramdelarna. Det betyder en del på hela. Och du kan anta den hela som är lik. För att spara tid, du kan anta den som teda. Total. Okej. Det ska vi finna då. Nice. Nu vi kan börja med en. Vad säger en? Ekarna och almarna utgör 50% av träden i parken. Den plus den del på totala alla exa. Och den ska göra 50% av träden. 50% vi kan skriva slita. Okej. Vad blir den då? Den resten blir 50% också. Resten blir, vi har vilken är resten är L. L del på total, den blir också 50%. Men vi ska finna E då, den delen vi ska finna. Och här där det ser, visst du har en kylig linje, en kylig uttryck. Och den ska bli som 5 del på 10, gissar. Da dere ser E kan være 0, 1, 2, 3, 4, 5. Hvis den er 0, det betyr A er 5. Hvis den er 1, A blir, nei, hvis den er 1, ja, A blir 4. Så det varierer. Så vi vet ikke hvor mange, hvilken av dem er. Fra her vi ser, vi kan ikke løse det. Okay, nei, med den. Den er ikke løsbar. Nå vi går til nummer 2 og ser på den. Når vi ser på nummer 2, vi skal glemme nummer 1, ok? Ekarna og lönarna utgjør 70%. E pluss L del på total skal være 70%. Jeg kan skrive slik da. Ok? Og resten blir A del på total, det blir 30%. Igjen, vi skal tenke på den igjen da, så en kan være, E kan være 1, 2, ja, det kan være 0 også da, 2, 3, opp til 7. Så hvis den er 0, det betyr L er 7, hvis den er 1, det betyr L er 6. Ok, det vet vi ikke. Vi får ikke noen svar for E da, fordi vi skal finne den, husk. Ok, det vi leter etter. Så her vi ser også den ikke løsbart. Ok, da vi kommer og ser på begge to da. 1 pluss 2. Hva skjer? Vi har L del på T. Denne 50%. Og så vi har A del på T, den er 30%, og den skal være
Resten bilir denna el del på den dem som ska vi finna då. Totalt det ska vara 100%. Så 5 här, 8 här, då har vi kvar med. Den är 50%, den är 30%, så vi har 2%, 20% kvar då. Så vi har funnit svaret. Svaret är 20%. Så dere ser tilsammen, de kan løse det. Den er løsbar tilsammen. Svaret er C. Nice, det tar tid. Den er nok delen tar tid, så hva kan vi gjøre? Vi må bare løse den. Tror jeg fremdeles kanskje korona. Alright. Ja, vi har vi någon sån för nej. Ja, vi kan börja med en gång. Vad vi gör. Okej, jag ska göra det sån. Det blir bättre. Vi har 7 stycken. X1, X2, X3, X4, X5. X6 och X7, okej? Alla dessa är en poental linje, den går slik. Och upp till hit, här någonstans du har 0, okej? Och den är 3 stycken, det betyder den är median. Median. Okej? Nu ska vi se vad sker. 1. Medelvärde av de minsta 3 talen är. S minus 45. Okej, det betyder en x1, x2, x3 summerar dem 3 stycken 3 gånger minus 45, det betyder minus 135. Har vi någon andra information? Vi har ingenting. Så, då kan vi se vad är median? Vi ska finna median. Den ska vi finna, okej? Vi ska finna median. Så nu vi har ingen information. Ingen info om den och de andra. Okej. Det vill säga du kan välja. Ja, jag kan välja för dem. X vis eller om x 3 är, låt oss säga, minus 44 då. Då jag kan välja för exempel x den som är minus 43, minus 42, vilken av dem? Så vi vet inte. Den är icke lösbar. Okej, den första är icke lösbar. Nu vi går till nummer 2. Denne gången vi ska se medelvärden av de tre största talen, det vill säga x5, x6, x7. Och det är tre stycken, tre gånger minus 15 och det blir minus 45. Okej? Okay. Akkurat samma ting vi är här då. Ingen info om den och de andra. Det kan inte lösas. Akkurat samma ting man kan tänka här. För exempel om x4 är minus 40, då kan du välja den som minus 41, minus 42, minus 43. Så. Det går inte. Okej, vad med bägge två då? Det vill säga 1 plus 2, kan det hjälpa oss att lösa det? Låt oss se. Vi har två likningar, men de likningar, vad ska vi göra med dem då? De hjälper inte oss. Ja, som jag ser, de hjälper inte oss. Men
Hva kan vi gjøre da? Ja, for eksempel, hvis jeg antar, gjør det slik så dere ser. Den skal være minus 45 da. Summen av de siste skal være minus 45. Hvis jeg antar denne, det betyr minus 15. Hvis jeg den antar denne minus 15, og den blir minus 14, den blir minus 16. Akkurat samme ting her. Den første minus 135. Så det betyr en av dem minus 45. Så jeg kan anta denne minus 45. Og den blir minus 46. Og den blir minus 44. Ser dere nå? Mellom minus 44 opp til 16. Minus 16. Vi har mange forskjellige tall. Og x4 kan bli en av dem. Ok? Det vil si x4 kan være ja, minus 43, minus 42, gå ifølge som jeg har regnet her, opp til minus 17. Så hvilken av dem, vi vet ikke. Så svaret blir E da. E gjennom de to, de både påståendene. Ok, jeg skal lære meg svenska mer med tiden da. All right, vi går til neste. Den er ikke løsbar. Vi kommer til nummer... jeg tror nå videoene skal være mer enn 20 minutter, kanskje. Katastrof, folk ser ikke på denne. All right. Jeg bruker den fergen først, hva vi har. Lisa Tena skal låne en film av Karin. Karin har 40 filmer, olika filmer. Hur många av Karins filmer har varken Lisa eller Setiljare? Varken eller är den som negativt. Neither nor på engelska. Neither nor. Okej. Okay. Alright, vi börjar. Vi börjar med en dag. Okay. Jag kan bruka den mängdteorin. Det är lättare att se då. Så vi har Lisa. Och så vi har Thea. Hela space ska vara Karins filmer. Det betyder 40. Okay. Vad står här? Lisa har sett 25 filmer. Thea. Det betyder Thea. Thea 30. Lisa 25. Okej. Okay. Och vi kan kalla den som A, B, C, D. Vi ska finna. Vad ska vi finna då? Vi ska finna D då. D spör. Okej. Okay. Da vi setter, vi tenker nå, AB skal bli 25, og B pluss C skal være 30. Hvis jeg antar alle av dem, ok, da må vi tenke litt annerledes. Når jeg antar 25 av dem var inne i den 30, da, så det betyr den er 25. Och då får du 0 här. Och det blir 5 här. Så det total blir 30. Det blir 10 då. Okej. Det var första tillfället. Hvis jag antar nu. Hvis jag brukar forskjellige färger nu kanske. Ja. Hvis jag antar. De har inte sett filmer samman så ofta. Ja. Asa ikke samme filmer, det betyr hvis B er hva blir det? Hvis det er 5, det blir 25 her, 30, og den blir 5, 20 her. Nei, 5 det går ikke da. Det blir mer enn 40,
40. Okay, kaç? 15, ya. Yeah. Viste 15 her. Den bilir 15 also. 30. Daha for vi t her da. T plus 15 de bilir 40. No, i dette tilfelle hva har vi da? I dette tilfelle 30-40. Aha. Så nå, hva blir den da? Det blir her nå 0. Ikke sant? Fordi du har alle bøkene nå her. 30-40. Så dere ser, det var 10 her, ikke sant? Så dere ser fra første jeg ser, det varierer fra 0 til 10. Hvilken av dem? Så vi vet ikke. Så den første, det betyr, den første ikke løsbar. Alright, nå vi kommer til nummer 2. Oh my god, tiden går fort. Hvor mange minutter det skal bli, jeg vet ikke. Og nå skal vi se 25, vi har akkurat samme ting her da. Lisa, Thea. 25 av filmene som Thea har sett even av Lisa. Ok, det betyr den er 25 her. Vi har allerede tenkt på den i Ada. 25 her, da får du 5 her, og den er 0 her. Da det blir 8. Dere ser med en gang jeg tenker ah, her da, den er ikke 30, vi vet ikke det skal være 30 her da, ser dere, man gjør feil. Ok, hvis det var 35 her og den er det her, vi vet ikke A og C da. A, spørsmåltegn, C, spørsmåltegn, D, spørsmåltegn, vi vet ikke. Alright, vi bare vet de to er bare 25, ok? Resten vi vet ikke. Så det betyr ikke løsbar, da kan vi gå til sammen. En del til sammen, hva vil det? Når det er til sammen, vi vet at den mulighet ikke funker, men den skal funke da. Lisa, Thea, og det var 25, og den er 40. Da betyr vi har 5 her, det blir 30, vi har 0 her, og det blir 10 da. Så vi har funnet, det er 10. Tilsammen vi ser 1 og sen 1 sammen med 2 hjelper oss å finne svaret. Ok? Nice! Vi går til neste. Vi har 2 spørsmål til, tror jeg. Ok, vi har nå Victor og Thomas simner lengder på 25 meter. Ok, jeg kan bruke den felge. Vi har en slik simbasseng da, 25 meter, og de skal begynne å svømme fra her, og når de kommer tilbake, det betyr de kommer, de går sånn, og de kommer sånn. En tur er 50 meter da, eller her de sier en lengt jeg kan ta som er 50 meter da. Ok, de starter samtidig fra samme enden av bassenget og simmer hver og en med sin egen konstant hastighet. Hvor langt har Victor simlet når han har første gangen kommet tilbake til startpunkten samtidig? Så den gjør alt vanskeligere, som Thomas. Hvis det var ikke den, så dere vet
Han ska gå och komma tillbaka, det blir 50 meter, så färdig med saken, svaret där. Men det är inte det. När han kommer tillbaka, Thomas måste vara där. Okej? Nu har vi börjat med en. Victor simmar en längd på den. Okej, vi antar den som är från den avstånd, linjen avstånd, höjd, hastighet gånger tid. Den är Victor. Samma avstånd ska gås av Thomas. Okej. Den tid Thomas vi har, du vet det allerede. Så tiden vi kan skriva med en gång. För Thomas, nej, för Victor det är 36 sekunder, för Thomas 45. Från här vi ser 36, Victor är lik 45 Thomas. Så Victor del på Thomas, 45 del på 36, den är 9 gånger 5, 9 gånger 4. Där får vi en förskjutning eller förhåll mellan dem. 5 och så. Jag ska göra det som är 100%, så med procent är bättre, så gånger med 25, gånger med 25. Där får jag 25 och 100. All right? Det är som procent. Nå, kan vi läsa den, vad den betyder? Den betyder Victor har 25% mer hastighet än Thomas. Okej? Så visst Thomas går en 50 meter en tur då, kommer tillbaka. Då Victor, den ska gå 25% mer. Det betyder, du ska dela det med 25, det betyder en del på 4, 12,5. 12,5 meter han ska löpa, simma mer då. Victor. Når han går så mycket. Okej? Han går en runda till, då han går en runda till. Okej? Till, den blir 50 då. Där är vet den ska gå ta 4 runder för Thomas, chilikat Victor ska ha bli samman med handa i starten. All right. Så när Thomas går 4 runder, Victor går 5 runder. Och de möter i byn sen igen. Så vi ska finna hur långt Victor har gått från här jag ser. Avstånd, vi kan kalla den som sträckan, stor sträcka. Och den är lik 4 gånger denna. Det blir 200-250 meter. Så den är lös, den löser. Nice. Vi kan nu se på nummer 2. Vi har inte plats här, oh my god. Det är problem med nåddelen. Vad står? Victor simmar 25% snabbare än Thomas. Den Victor och Thomas. Vi har akkurat samma där. Visst Thomas är 100%, den blir 125%. Akkurat samma ting vi har funnit här. Så resten är samma. Vi gör akkurat samma ting här. Det betyder den stora X ska vara 250 då. Okej. Okay. Vi sparar tid. Den är också lösbar. Nice. Då vi ser svaret är D. Okej. Okay. Bägge två hjälper oss lösa den. Good. Nästa please. Och nästa, jag tror det är sista spörsmål. Oh my god, kanske halvtimme har gått. Ah.
Anyway, vad kan vi göra? De två är positiva heltal, det betyder de är inte null. All right, det är också olika då. Okej. Första. En är delbart med 30 men inte med 4. En kan vara, den går sådana. 180, 200, så. Okej. Men, hvis den är delbart med 30, grejt, med 4. Hvis du deler 30 med 4, da hva blir det? 7,5. 7,5, det stemmer. Den skal være ikke delbart med 4. Så 30 står her, men 60. 60 delbart med 4, du får 15, det betyr den skal ta bort. Hva med 90, den er delbart med 4, 45 del på 2, ikke delbart. Nice. 120 delbart med 4, ja, det er 30. Ok, dere ser mønstret da. En delbart, den andre ikke delbart. Ok. Den fortsetter slik. Hva med M er delbart med 60, det betyr sånn da. Ok, fra her vil jeg kan velge for eksempel N er 30, M er 60. Da får jeg svaret M større enn 1. Svaret blir ja. Men hvis jeg velger nå N er 90, de er med 60, er det større enn nei. Ser dere, vi får forskjellige svar. Da, den første er ikke løsbart. Ok. Nå vi kommer til andre. Både M og 1 er delbart med 13. Glem denne første. Ok. Vi har M, det betyr delbart med 13. Det betyr 13, 26, 39, 42, nei, 52 og sånn. M. Aha. De også. Den er også samme da. Så, fra her, hvis jeg velger 1, 13, M, 26, så svaret blir M er større enn 1, ja. Men hvis jeg velger nå M er 39, nei, N er 39. M er fremdeles 26, da blir det nei da. Ok, forskjellige svar, det går ikke. Nå vi kan komme til begge to samtidig. Kan den løse den? Ser dere nok delen tar tid da? Oh my god, oh my god. All right. Vi har en som er 30, 90, 150, 210, hva blir det da? 270, 300, 30, 390, 450 og noe sånt. Ok. M her. Nå skal vi se, den skal være delbart med 60 da. 60, 120, 180, 240, 300, 360, 420, 480, 550. Hva blir det her da? 30, 90. Ok. Oi, den skal være 90, ja. Anyway, den nå skal deles med 13 også da. Den som skal deles med 13, hvis du fortsetter slik, for eksempel, den kan deles med 13.
13 ganger 4, ja, du får den. Så den derser dere, den er også delbart med 13 da. 30 ganger 13 her. All right. Nå jeg ser, nei, antar for eksempel m n er lik den, og m er lik 550, er det ja? Ja. Ok, men hvis jeg har den, hvis du fortsetter slik da, går ned, da du finner tall som også fremdeles delbart med, for eksempel hvis du den ganger, la oss si, hvis du ganger den med 2 da, hva blir 680. 780, er det delbart med 30? Ja. Delbart med 13 også? Hva kan vi gjøre da? Det var den sånn. Og 2. Ikke sant? Så den er også delbart med 13 også. Nå hvis jeg antar for eksempel n er den, og fremdeles m er den, da svaret blir nei da. Ser dere? Vi kan ikke løse. Vi får masse forskjellige kombinasjoner. Så vi er ferdig med nok delen. Takk for meg. Ha det bra.